Det kan komme et radioaktivt nedfall over Norge hvis det skjer et utslipp I Ukraina. Men det vil ikke gi noen akutte strålefarer for folk her I Norge. Til det avstanden alt for stor, og de radioaktive stoffene vil fortynnes mye på det lange strekket fra Ukraina til Norge. Først og fremst så vil det være tiltak for å beskytte matproduksjonen. Da kan det hende man trenger å ta dyrene inn fra beite så ikke de spiser forurenset gress. Man kan også kanskje høste inn grønnsaker før et eventuelt radioaktivt nedfall kommer, og dekke til produksjon som fortsatt finnes ute. I tillegg så kan man bli nødt til å gjøre vurderinger rundt utmarksprodukter som sopp, bær, vilt, ferskvannsfisk, hvor det kan komme råd om hva du kan spise og hvor mye du kan spise dersom det kommer et radioaktivt nedfall over Norge. Det veldig langt fra kjernekraftverken I Ukraina og til Norge. De radioaktive stoffene som eventuelt slipper ut vil forsynnes mye på veien hit. Derfor så blir det ikke nødvendig å ta jodtabletter her I Norge, og heller ikke noe generelt råd om at folk skal oppholde seg innendørs. Generelt så mener vi at alle bør ha jodtabletter hjemme, og gjerne også på hytta, I tilfelle noe skjer, sånn at man har jodtabletter tilgjengelig. Dersom man reiser til et land hvor det finnes kjernekraftverk, så det også lurt å ha det med I reiseapoteket.